Tom Eidsvoll Larsen ble utsatt for en alvorlig arbeidsulykke. Han omskolerte seg til grafiker ved Statens kunsthøgskole. Vi tok en tur til atelieret hans på Tyregrava og fikk en omvisning. Etter videregående, da begynte jeg på maskin og mek og bilmekaniker. Og fant fort ut at dette var ikke noe for meg, så begynte jeg å jobbe som tekniker, loftmester på Norsk Teatret. Og etter hvert så var jeg en ulykke som gjorde at skulderen, høyrehånda, gikk i stykker. Så den røk jeg alle muskler i, så jeg får liksom ikke gjort noe. Så dermed så begynte jeg å tegne litt med venstrehånda. Og begynte da, fant ut at jeg skulle søke på kunsthøgskolen. Og der kom jeg inn. Og da fant jeg ut, når jeg først skal omskolere meg nå, så gir jeg alt jeg har. Dette er kunsthøgskolen. Her er litografi som jeg da startet med svart-hvit. Og så har jeg gått over til farver etter hvert. Ved siden her har vi, som jeg også gjorde i bachelor-tiden, som det er vernebok da. Det er også gul, rød og blå. Enkelt og greit. Kan du fortelle litt om hvordan det var å ta denne utdannelsen? Tenker du med dysleksi og hele det? Det var veldig vanskelig. Som dyslektiker så var det på en måte veldig vanskelig å vite hva man skal gjøre. For det er mye skriftlig, det er mye kunsthistorie. Og jeg var ikke så veldig interessert i kunst når jeg gikk på ungdomsskolen. Så jeg fikk ikke lest så mye, fikk ikke følt med så mye, mens de fleste andre elevene var, de kunne mye mer. Så det var veldig vanskelig å komme i gang og skjønne alt sammen, men med litt hjelp fra skolen, når de skjønte at det var et litt problem der, og så begynte ting å falle på plass. Og jeg var ikke den eneste som var flink til å tegne på skolen der, som hadde dysleksi. Så det var ganske vanlig, egentlig, at det er noe bokstaver bak fleste. Jeg forklarer sånn enkel ting som jeg pleier å gjøre. Jeg pleier å starte med tegningen. Så jeg starter egentlig med det mørke. Og når jeg er ferdig med å tegne egentlig det mørke, så trykker jeg det på et ark. Så legger jeg nye platter. Etter jeg har trykket det, så legger jeg neste platte opp på arket. Og så trykker jeg, og så har jeg da trykket, det mørke trykket på platten. Så kan jeg jobbe videre. Så slipper jeg å tegne samme motivet flere ganger. Kan du fortelle litt hva det vil si å være grafiker? Det vil vel si at det er en veldig gammel kunstform, en utdøende kunstform. Og det var midt i blinken for meg. Jeg synes dette var kjempegøy. Her har vi plata. Dette er etsninger. Det er et foto som er printet på kobberplata, lagt i syre i ett minutt, lagt på noe som heter Harpix, og så i etsekar, så man får alle gråtoner. Når man er ferdig med det, så gjør man plata helt ren, legger trykksverte på, og så vasker eller drar av alt trykksverten, så det ligger da i noen små hull. Så trykker man det. Og så bruker jeg tresnitt i bakgrunnen som farge. Jeg drev med art før, mens grafikken kan jeg gjøre akkurat det samme som jeg gjør når jeg maler. Men kan lage flere og bytte farger og leke meg litt. Det er fargene. Dette synes jeg er veldig gøy, for dette er den blandingen jeg liker med rød, gul og blå. Så her er blandet, jeg har lagt rød på, og så har jeg lagt hvit på, gul på, rød på. Så valser jeg den frem og tilbake. Da har jeg også litt fordel med den dumme armen min som er stivnet. Så hvis jeg går over her, så hvis jeg bommer litt, så går den røde fargen oppover og den blå nedover. Så er det viktig at den er helt stiv. Så jeg står egentlig med hele kroppen og valser frem og tilbake. Og treffer samme sted. Så jeg kjører ute, her oppe så kjører jeg en til cirka 2 tonn på presset her. Det er dette som er helt morsomt når man ser hva man får. Så her har vi farve på bilen og himmelen.